Ja, da vi tilbake. Hei. En liten glasak, Anders. En skikkelig glasak. Ja. Og det viser at BT nå prøver å slå BA i ordspill. Nei, kødda. Nei, jeg har hørt saken. Ja. Bien tok siste stikk. Åh, den var god. Bien tok siste stikk. Gi meg eldre ord. Åh, Gud, jeg har på leva her. Veldig bra. Veldig bra. Faktisk, det her saken har jo kommentert tidligere. De har vunnet nå mot Bergens kommune. Ja. Eller det som tidligere byråd fra FRP kallte ja-byråd i sin tid. Ja. Så stort sett har vært kjepper opp i rassen, byrådet. Ja. Mm. Bien holdt faktisk på å miste skjenkebevillingen på en jævla bagatell. Ja, det var rett og slett rot med en regning som ikke ble betalt. Og han daglig leder på Bien har på seiltur et eller annet sted i Finland, eller hva det var for noe. Og så er jo da saken verdt at ja, da, kommunen har påstått at Bien med viten og vilje har spekulert i å ikke betale skjenkegebyret, noe som er for et utested fullstendig latterlig, idiotisk å gjøre. Altså, betaler du bevisst ikke skjenkevilling, så har ikke du lenger skjenkegebyr, så har du ikke skjenkevilling. Det er sånn, det er liksom sånn, faktisk praktisk umulig, ja, hvis du slipper unna med slike saker. Hvis du er baker, så hiver du ikke alt melet ditt på havet, liksom. Nei, du gjør ikke det. Det er litt like dumt, så liksom å ja, hvis du er bilmekaniker, så tar du liksom ikke å helle ut all motoroljen i avløpet. Det er sånn, det er like dumt. Men, nå har jo de fått medhold fra fylkesmannen, og han har slått fast at reaksjonen med å ta fra de skjenkebevillingen er en alt for streng reaksjon i forhold til forseelsen. Heldigvis, fornuften har seiret. De ville tatt 350.000. De ville strengt bien. De ville straffet biens verre enn faktisk mange har kriminelle. Ja, og det er til og med folk som kjører fylla får ikke så stor bot. Ja. Og det er liksom, man skal selvfølgelig betale regningen sin, og du skal betale skjenkegebyr. Ja, ja, ja. Og de selvfølgelig fortjener litt en ekstra regning eller gebyr for å ikke ha klart å gjøre det i tide. Det er for så vidt greit. Men det er sånn at det virker som av og til tror at liksom, sånne steder som Bien har en svær administrasjon med masse sekretærer og økonomiansvarlig sitter og bare jobber med sånne ting. Men altså, Bien er, det er noen gründere på Danmarkspass, så liksom har bygget opp alt opp med to bare hender, og de har liksom ikke administrasjon og folk som passer på ting og sånn. Selvfølgelig betyr ikke det, det er en unnskyldning for ikke betale regninger og sånn, men altså, man ser litt i det perspektivet også, liksom. Det kan ordne seg greit, men ja, helt bot på 4-5.000 kroner. Ja. Greit nok, da har du jo litt slapp på mange, men ikke noe som gjør at de taper 350. Nei. Jeg har aldri opplevd tilsvarende alvorlig forbrytelse i landet her. Folk som blir tatt for drap og lignende, folk. Men ikke de får en erstatningsplikt på 350.000. Nei, ikke så lenge egentlig. Det her kommer faktisk fra et byråd bestående av FRP og Høyre. Ja. Men det virker som egentlig KrF har vunnet gjennom her. Ja, det kan si. Men gudskjelov, elskeren til fornuften, dags elskeren og største idolet til dag, Skansen vant, slo gjennom. Sponheim. Lars Sponheim. Dag Skansens stor favoritt. Han elsker Sponheim, vet du. Han blir nesten litt ståkuk av Sponheim. Det gjør det, altså. Vi har han heden til, av tanke på Sponheim, og de herlige krøllene. Det er derfor han må si navnet hans to ganger i hver bid i bystyremøte, ikke sant? Det. Ingen gir Dag Skansen så hard kuk som Lars. Han får en sånn halvstiven bare av å begynne på L og begynne å si L-A, Lars. Tenkte jeg det, Dag. Ikke vi rett på kuk med en gang, altså. Ja, vi går rett på kuk. Det er rett på staken, så det var det i går. Ikke noe snikksnakk, gi lytterne pikk-takk, er ikke som du sier. Uansett, Bien, vi gratulerer. Ja, det gjør vi. Og en liten glad låt fra 90-tallet. Marsha Plegland med Sheriff Rachel.